Da vil vi ha ut start nummer 116, Gro Elisabeth Johansen, Team Obsessor. Neste ut start nummer 117, Klara Sjølund, Team I Gym Swim. Så skal vi ha en start nummer 118, Stephanie Watson, Team 24 Fitness. Dernest skal vi ha en start nummer 119, Annika Olsson Haraldsen. Så skal vi ha en start nummer 120, Beate Kristin Nordby, Team Popcorn. Dernest skal vi ha en start nummer 121, Madeleine Jonsdal, Team Body Science Swim. Dernest skal vi ha en start nummer 122, Hilde Kristin Vikebø, Team 24 Fitness. Og til slutt skal vi ha start nummer 123, Marianne Svåden Haraldsen. Kvart vending til høyre. Er det en til? Unnskyld. Det står ikke på min liste, sånn her. Nei. Hvilket nummer har du? Start om 124. Da bare går du inn. Du har endret klasse, sånn. Antagelig. Det hender at noen ikke får den høyden de egentlig opprinner jeg meldt på i. Så antagelig så er det skjedd det jeg tror. Men dette går bra. Det takler vi. Da må jeg bare gå litt grann på noen når ikke har navn. Vi tar alle sammen forfra igjen. Ok? Det klarer vi. Vi må gjøre alt for at alle skal komme i et good mood. Det er viktig. Da kan vi ta en par til. Igjen en kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre igjen. Og til slutt fronten mot dommerne. Kvart vending til høyre. Ok, skal vi kjøre en blokkering her. Start nummer 119 følger på meg, og så følger resten på der. Start nummer 119 følger du meg? Ja, følger du meg? Og resten følger på. Watson følger på. Nei, ikke dere, vær så snill. Watson og deg. Det skal være en blokkering. Kom. Tydelig. Ja, står du der veldig bra. Bare stå der nå, jenter. Ikke gå for land. Ikke bak scenen. De har dere fremme i huset, vet du. Så får dere dra litt til vannet den veien. Og så fyller dere det rommet her nå. Ok? Ikke for langt den veien heller. Kan dere gå litt tilbake? Sånn. Veldig bra. Kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre. Igjen.
igjen en kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre igjen. Og til slutt fronten mot dommerne. Så skal vi rokere dere tilbake. Vi ser om vi greier å få til det. Vi skal bare finne startnummeret deres. Da skal vi gå opp der, og så følger dere på. Sånn, og så finner dere linja deres igjen. Ikke for langt, bak med noen. Og så går dere fra den fronten. Sånn. Så får vi på litt den veien. Følger dere til meg nå. Så vi står med her omkring, ikke? Følger vi rommet. Imellom nå, så vi står på linje med de jentene der. Ok? Da er vi tilbake igjen til utgangspunktet. Takk skal dere ha. Da vil jeg ha fram starten med 116 her. Startnummer 118 her. Startnummer 120 her. Startnummer 123. Og startnummer 124. Før en kvart vending til høyre. Igjen en kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre igjen. Og til slutt fronten mot dommerne. Gratulerer, og da kan du gå tilbake på plass igjen. I linja. Start nummer 117. Start nummer 119. Start nummer 121. Og start nummer 122. En kvart vending til høyre. Igjen en kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre igjen. Og til slutt fronten mot dommerne. Og da tenker jeg vi sier tusen takk til dere. Kan dere gå tilbake på linjen igjen. Her er jo klassen ganske stor, så sekretariatet trenger litt. Du har anledning til å komme med drikke til dommerne som setter dommerne stor pris på det. Hvis du har anledning til det, så gjør det. We've been here like a night before, and I feel I'm falling down. I know it's all gonna last.
fjerde. Start nummer 108 i Tivo. Nei, men bra. Start nummer 108. Start nummer 108 i Tivo. Let's go.
Ja, det er vanvittig bra. Jeg vil holde på linje her. Alle sammen på linje her. Dere ser linja selv egentlig på gulvet. Veldig bra. Bort vending til høyre. Bort vending til høyre igjen. Bort vending til høyre. Og til slutt fra to kommerne. Vi kan nok hele kommerne, det ser ut som kommerne er fornøyde. Og da sier vi hjertelig tusen takk til dere, for nå er det straks premiering for sjetteplass denne gangen. Gikk til startnummer 121. Femteplass denne gangen gikk til startnummer 116. Jeg skal ta, jeg glemte da selvfølgelig den ekstra her. Men sjetteplassen her fikk 29 poeng, og femteplassen fikk 25 poeng. For dem som kjenner dette poengsystemet, det er jo da faktisk sånn at det er om å gjøre på lavest poengsum. Altså, jo lavere poengsum du har, jo bedre er det. Vi regner da for eksempel da førsteplass til 1 poeng. Så sånn er det. Da går vi videre. Fjerdeplass denne gangen gikk til startnummer 123. Og hun hadde 23 poeng. Det er ganske tett her. Da kan de som er topp tre ta et skritt fram. Topp tre tar et skritt fram. Topp tre. Sånn, ja. Nei, vi tror det er det samme da, for alle fotograferne. Ja, og så litt rave på meg da. Og litt rave på hele gangen. Tredjeplassen denne gangen gikk til start nummer 120. Og vi fikk 24 på den. Det er bra. Okay. Nei, du må stå på rekke sammen med de andre tre. Oi, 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 oi. Nei, vi er ikke ferdige med deg, sånn. Andreplass denne gangen gikk til startnummer 118. Begge plass med noen av de to i øvrige. Da har vi den første plass også. Nei, jeg har feil dette år, var det ikke det? Jeg tror dette var feil, men det er veldig greit når det blir gjort på den måten, og det blir gjort hele gang. Men ikke komme hjem med feil, ikke sant? Så da er pokalen og liksom så merkelig, ja, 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 ikke sant? Nei, men nærmere, det er mennesker, vi er jo bare mennesker alle sammen. Det er bra, Jon! Første plass er det i start, og du er 10 poeng! Jeg har lyst til å stå sammen med dere, egentlig. Jeg vil ikke gå ned på kneet litt mer, da. Jeg merker at det vil gjøre ikke. Kan jeg få lov til å stå her? Jeg vet ikke om det. Og koselig god hånd, da. Takk skal dere ha, og gratulerer alle sammen.